Da sitter jeg her på Stedjetunet i Sogndal med prest Mikael Brun. Og hvordan blir påsken nå for kyrkja i Sogndal? Nei, det blir en annerledes påske. I år, som i fjor, så har vi måttet avlyse alle arrangementer og gudstjenester som vi hadde planlagt å gjennomføre i påsken. Hva synd er at folk ikke får komme til kyrkja i påsken? Nei, det er jo svært sørgelig. Påsken er en av kirkens viktigste høytider. Og det at vi ikke kan samles til gudstjenester eller andre arrangementer er veldig leit. Nå har jo flere kyrkjer, det har jo Sogndal også tidligere, hatt digitale gudstjenester på nett. Hvordan blir det i år? Det blir også et tilbud digitalt fra kirken i år. Her fra Sogndals side så har vi laget en liten video som vil publiseres på skjærtorsdag. Og så vil også andre kirker i området ha sine tilbud. I tillegg så kan det også være verdt å reklamere for det programmet som Trond Johansen og Geir Paulsen har på Radio Luster hver dag i påsken. Er kyrkja for folk når en tenker på høgtider som både jul og påske? Mm. Er det viktig? Ja, det er klart at det er veldig viktig. Både jul og påske sammen med pinsen er jo kirkens store, viktige høytider. Så er det jo sånn at det er jula som kanskje er den store folkehøytiden, hvis man kan kalle det det, hvor alle nesten går i kirken. I påsken er det litt mindre besøk, kanskje, men det er likevel en veldig viktig høytid, og det er også mange som går i kirken i påsken og som vil savne det i år. Nå er dette andre påsken her i Norge, at det er avlysninger eller restriksjoner. Hva er dette å si for deg som prest? Jeg merker jo at arbeidshverdagen blir annerledes. Og det er også ganske slitsomt, hvis jeg kan si det sånn, å stadig vekk planlegge ting som blir avlyst. Men man må jo omstille seg, og selv om arbeidshverdagen er annerledes, så slutter vi ikke å være kirke, og vi slutter ikke å være prester. Og det blir en del annen type arbeid, som å besøke folk som trenger det, og den type ting. Det er vel vanskelig å planlegge veka, kanskje, når en ikke vet til søndagen om det blir gudstjeneste? Ja, det er vanskelig å planlegge, så det blir en balansegang. Man kan jo ikke stoppe all planlegging heller. Og en del må vi planlegge som om det blir, og så heller bare ta skuffelsen. I fjor så ble jo konfirmasjoner, de ble utsatt. Hvordan blir det i år? Nå er også konfirmasjoner i store deler av vårt område, særlig da i Sogndal. Alle områdene har jeg ikke oversikt over, men i Sogndal i alle fall så er konfirmasjonene utsatt til august og september. Hva har det å si? Nei, det er jo klart at for de som er rammet, da, altså konfirmantene og deres familier, så er det jo sørgelig å måtte utsette en så stor fest. Samtidig så er det nok mange som tenker at det kanskje også er det beste, fordi da kan de ha konfirmasjonen når det er lov til å ha flere gjester. Det er jo uansett sørgelig å gjennomføre en sånn fest uten å kunne ha slekt og venner som kan reise langt. Hvordan er det å ha gudstjeneste og andre arrangement der det er bare et kamera, det er tomme kirkebenker? Nei, det er en god måte å nå ut til folk på, men det å skulle ha en gudstjeneste for et kamera uten noen menighet eller noen forsamling, det er ikke så veldig morsomt. Nå er det jo lov med folk i begravelser. Hvordan er det antallet per nå?
Nei, altså nå endres jo disse reglene raskere enn jeg klarer å snu meg rundt, men sist jeg sjekket så var det 50 personer det var lov til å ha i begravelser.